Sandefjord høyeste topp for å finne en geocache ved Rottenikkens hule. Den ligger I en fjellskråning. Nei, nå har jeg kommet meg et stykke ned I lia. Nå har jeg vel cirka 10 meter ifra. Så det å finne rette nivået. Det jo forholdsvis bratt her. Men jeg har en idé. Her en Rottenikkens hule. Den 3 meter inn I fjellet går hula. Noe som passer stort en mann eller to eller tre han stikker seg unna. Kanskje. Vi ser da. Jo da, Stians first to find, sosionom second to find. Da blir det Jarun third to find. Jeg utenfor geocachet til Isfru og F. Pavels I Sandefjord. Vi kaller det Rottenikkens hule. Tøft terreng. Ikke lett å finne.